President, det er bare å ønske statsministeren lykke til i sin jakt på fokus, men jeg synes etter å ha jobbet så lenge for å få ansvar at det ville kledde statsministeren bedre å ta ansvar her og nå. I fjor så var det altså sånn at i en konkret sak mente Erna Solberg og Bent Høie at helseministeren hadde ansvaret, og det var svært alvorlig og en mangel på gjennomføringskraft at han ikke gjorde noe med en gang. Nå kommer det opp en ny, lignende og konkret sak, og Erna Solberg sitt svar er altså at dagens helseminister kan ingenting gjøre, for sånn er systemet. Det er ingen som forventer, president, at det skal skje en revolusjon på akuttmottakene på 3,5 måneder, men at et av de viktigste eksemplene på den veien denne regjeringen har sagt at den vil gå, bygges ned etter 3,5 måneder. Det er likevel et eksempel på manglende gjennomføringskraft. Jeg forstår statsministeren sånn at hun vil gjøre ingenting med situasjonen på Ahus. Kan hun bekrefte at det er korrekt? Erna Solberg, vær så god. President, jeg har nettopp stått og sagt at vi tar ansvar. Vi har tatt ansvar fra dag 1 for å bygge bedre akuttmottak. Vi kommer til å sørge for at i løpet av de 4 årene vil akuttmottakene være bedre. Det vil være mer kvalifiserte personer. Og på Ahus vil det fortsatt være betydelig bedre bemanning med kvalifisert folk enn det som er på veldig mange akuttmottak. Men det blir ikke akkurat den modellen som de selv lanserte i fjor, fordi det har vært interne uenigheter om det gir grunnlag nok for at de på indre medisinsk avdeling får nok spesialistutdanning som en del av utdanningsløpet. Det synes jeg faktisk er litt detaljert for statsministeren å skulle ta oppgjøret med om utdanningsløpet for indre medisinere på Ahus blir godt eller dårlig. Vi skal ta vare på pasientene, og vi er helt sikre på at den modellen de lager på Ahus kommer til å bety godt kvalifisert personal i førstelinjen. Men dessverre ikke helt den modellen de valgte i fjor, for den viste seg da å ikke gi god nok opplæring for andre leger.